Kjenner du noen eller noen som kan forklare meg om det faktisk er mulig at jeg ble syk av medisinene? Det som har skjedd de siste årene er at det har jo vært noen forskere som har begynt å peke på at vi bruker mest sannsynlige medisiner som egentlig ikke virker og som faktisk er skadelige. Mm. Det er jo en debatt om det der. Det har blitt gitt ut noen bøker det siste som handler om det. For eksempel er det en i Danmark som heter Peter Götze. Kom inn! Hei, Silje Marie. Det var godt du kom. Hyggelig. Takk for at jeg fikk lov til å komme. Ja, selvfølgelig. Jeg tar en litt liten gavi fra Norge. Å, for søren. Norsk jubilæde, det er ikke dårlig. Det er den beste. Takk skal du ha. Ja, sid ned. Ja, og lad mig høre lidt om, hvad du har oplevet. Nå læser jeg mine egne journaler. Jeg har sett en del ting som jeg stusser på, som jeg støkker litt av. Så jeg har en del spørsmål, så jeg håper at du kan svare meg på. Det skal jeg prøve. Ja. Jeg har bare lyst til å vise dette brevet her, som mine foreldre har fått. Bivirkningene er milde og oftest forbigående. Vi ved, at disse preparater øger risikoen for selvmord, ikke kun blandt børn og unge. Så at sige, at bivirkningene er milde, når en af bivirkningerne er selvmord, det kan man ikke hævde. For etter jeg har begynt på dette her, så begynner jeg å høre indre stemmer, og jeg har selvmordstanker. Og da begynner de litt på en måte, og jeg bør begynne med antipsykotisk. Så psykiaterne mente, at når du hørte stemmer, ja, så skulle du også have antipsykotikum. Ja. Jeg har aldri hørt noget før. Nej, og det er en velkendt bivirkning ved antidepressiva, at man kan udvikle psykoser. Okay. Så dette, at du hørte stemmer, kan meget vel være en bivirkning. Men det er desværre sjældent, at psykiatere erkender, at det patienterne udvikler på et lægemiddel, det kan være bivirkninger til lægemidlet. Så siger psykiaterne, nå, men nu har du to sygdomme, så nu skal du have to præparater, og sådan kan det blive ved, så mange patienter ender med mange diagnoser og mange præparater. Dette er et skriv af alle de medicinerne, jeg har gået på. Det kan være, at jeg har glemt noget, men det er i hvert fald det, jeg ved. Du har fået 5 forskellige antidepressiva og 11 forskellige antipsykotika og 7 forskellige andre præparater, hvoraf nogle er præparater mod epilepsi. Nej. Altså, når man har forsøgt sig med nogle få præparater, og de ikke hjælper, så skal man holde op, fordi så hjælper andre præparater heller ikke. I virkeligheden ser det ud til, at man har gjort ondt meget værre ved at behandle dig med al den medicin. Jeg har altid tænkt, at jeg har en succeshistorie. Har du? Ja. Efter alt det, du har været igennem, tænkte du, det var en succeshistorie? Ja. Jamen, det har jo været en katastrofe. Det var jo først, da du efter mange år mødte et fornuftigt menneske, at du kom på højkant. Jo, men det var ligesom... Ja. Hvis du ikke havde mødt det menneske, så havde du sikkert stadig siddet fast i suppedasen. Det tænker jeg også, at jeg havde. Hvordan kan du kalde det en succes? Alt det, du har været friske. Igennem? Jeg blev friske. Jamen, det er da også dejligt. Men din karriere i psykiatrien har da været en katastrofe. Men, ja. Hallo. Silje Marie. Kjetil. Takk for sist. Vær så god. Takk for det. Kjetil Hustoft er sjeflege med psykiatrisk divisjon på sykehuset i Stavanger. Han er den øverste ansvarlige for behandlingen psykiatriske pasienter får i dag. Vil du bare vise litt, bare litt sånn fra journalen, bare sånn at du ser hva jeg snakker om? Mm-hmm. Jeg ble satt på 20 milligram i midten av september. Mm-hmm. Men så tvert imot tiltagende tankekaos, selvmordsimpulser den siste uken før innleggelsen. Jeg har begynt å høre stemmer. Dette er jo også bivirkninger som står. Nå er jo ikke jeg inne i hovedet til den som er behandleren din, sant? Nei. Jeg har ikke hatt noe av dette her før. Tenker du det er helt tilfeldig? Jeg tenker, er det medisinen som gir bivirkninger, eller er det en tilstand som hadde kommet likevel også, sant? Det er jo ikke alltid like lett å svare på, sant? Jeg begynner faktisk å se en skikkelse som forteller meg at jeg skal ut og drukne meg. Dette skjer 3 dager etter jeg begynner på antipsykotisk medisin. Og så tenker du skal skylde til medisin? Eller? Jeg tenker at når det skjer 3 dager etterpå, jeg har ikke hatt noe av dette før. Hva? Er det medisinens årsak, eller kunne det kommet likevel? Det er jo ikke lett å svare på, faktisk.
skal du få en vurdering av hva dette riktig eller galt, så må jo uavhengige fagfolk gå gjennom. Men jeg skjønner spørsmålet du stiller, det forstår jeg veldig godt. Dette det går på de neste 10 årene. Seks forskjellige antidepressiva, 11 tonn antipsykotika og 7 forskjellige diverse medisiner. Over en 10-årsperiode, sant? Hvis ikke de hadde vært der, sant? Det er jo de spørsmålene ditt. Hvordan hadde det vært da, sant? De 6 år så hadde jeg en spesiell hallucinasjon. Det var at jeg så øyer. Ja. Den forsvinner. Den kommer når jeg begynner med medisinen. Han slutter når jeg slutter. Og så spør du meg om jeg kan si at ja, det er på grunn av medisinene, sant? Hva du tenker om det? Det synes jeg, altså det er jo viktig at det har du sett at sånn skjer det med en gang du slutter med medisinen, ikke sant? Alt er så tydelig gjennom hele historien. Ja. Men hvor tid jeg begynte på det, hvor tid jeg fikk det, det er liksom gjennom hele historien så er det så tydelig. Jeg kan ikke konkludere sånn i den situasjonen vi sitter her og snakker om det. Men synes du uansett at det virker litt? Noen ganger så slutter jeg jo med medisiner hos pasienter for å se hvordan går det da, sant? Og hvis de har noen bivirkninger, forsvinner de eller forsvinner de ikke? Det har jo aldri hatt muligheten til. Nei. Jeg har bare blitt dårligere og dårligere og dårligere. Ja, ja. 10 år. Vi som helsepersonell må lære både den gode veien og the hard way. Jeg tenker jo at din historie er jo noe som vi kan lære mye av, sant? Symptomer som oppstår, og medisiner vi bruker, og særlig når det er et så langt behandlingsforløp som 10 år. Dette har åpenbart ikke fungert, da må vi begynne fra nytt igjen, sant? Det tenker jeg også noe vi kan lære, sant? Silje venter på en telefon fra sin første behandler. Han var den første som satte på medisiner. Tenkte dere at medisinen da skulle gjøre, liksom? En har jo erfaring for at når det er depresjoner, så kan medisiner hjelpe. Det står i felleskatalogen at pasienter under 18 år har en økt risiko for bivirkninger som selvmordsforsøk, selvmordstanker. Det er jo veldig oppsiktsvekkende. Ja, da, og på den tiden der, så det var ikke et preparat som jeg var fortrolig med. Og så tenkte jeg også at ja, hva for ikke? Det går sikkert. Det er jo antidepressiva, og du fremstod jo som veldig deprimert. Du sa selv du egentlig ikke visste så mye om bivirkninger. Jeg hadde ikke satt meg noe særlig inn i bivirkninger. Jeg overlod den affæren til legene. Opplevde du å ha bivirkninger av det? Når jeg ser tilbake på de bivirkningene som står som en bivirkning, så ser jeg jo at det er veldig mye av det jeg faktisk har. Ja. Og jeg hadde ikke dette før jeg begynte med medisin, og jeg har ikke hatt det etterpå. Nei, akkurat. Hva tenker du i dag om at det er en mulighet for at jeg faktisk ble verre av medisinene? Det er jeg åpen for, at du har blitt verre av antidepressiva. Faktisk så tror jeg at sannsynligheten er ganske stor. Du skal jo roe deg og få mindre depressive symptomer. I stedet for da å tenke helt andre baner, så supplerte den bare med noe som kunne dempe. Det er ikke en god strategi, altså. På den tiden, min første tid, halvannet år cirka, hadde du 6 innleggelser. Og det bør jo være et varsko om at det er feil behandlingsstrategi. Du har vært uheldige. Altså, det har vært en sånn sammensurium av dine symptomer selvfølgelig på den tiden. Og et hastverk. Jeg vil jo ikke frita meg selv heller i det. Jeg kunne jo stått opp, men jeg hadde ikke autoritet eller mod til å stoppe og si stopp en halv. Nei, men takk for at du har svaret på disse spørsmålene. Jeg kjenner meg mange, bare legger ned telefonen, kjenner jeg. Lykke til. Okay. Takk for det, tusen takk. Ok, ha det godt.
Når Silje Marie var 16, ble hun innlagt for første gang. I løpet av de neste 10 årene gikk hun på 29 forskjellige medisiner. Hun fikk elektrosjokkbehandling 18 ganger. Hun lå i belteseng 195 ganger. En gang lå hun der i 13 timer og 55 minutter. Hun møtte over 200 ansatte. En av dem ble redningen.